Alright, så hei sammen igjens, og hjertelig velkommen tilbake til min kanal. Mitt navn Marvin, og i dag så vi tilbake på The Hive-serveren. Det tirsdag, og da kommer en av mine beste og mest artigste serier, Swing Games Tirsdag, som vi da skal spille nå. Så vi skal se om vi finner en ledig server som vi kan bare hoppe rett inn på og starte matchen allerede. Skal vi se her nå om vi kan, vet du, jeg må ta og spille igjen altså. Det kan ikke, her kommer 6 spillere, kommer det noen flere her nå. 20 stykker, jeg tror den her sånn at det blir fylles opp ganske fort. Så skjer nå, vi skal vote 11 for mappet, og jeg må egentlig si at jeg er egentlig veldig sånn jeg er veldig nysgjerrig på hvordan det er å være og spille Minecraft, altså Swag Games, på morgenen, siden at jeg recorder det her før jeg nå drar på skolen. Det er da, skal vi se her nå, det er da nesten en halvtime til jeg må dra til skolen nå. Fikk jeg faktisk melding om en gang da. Akkurat, eller nå da, før jeg drar på skolen, så skal jeg faktisk på Nidar sjokoladefabrikk. Så veldig spent på hva som kommer til å skje. Siden jeg går jo på restaurant og matfaglinja, så det er en kongebra linje, jeg stortrives der i alle fall. Men jeg er veldig skeptisk på hva da, sånn at de lager selvfølgelig sjokolade for å skje selvfølgelig det, men jeg er veldig skeptisk og nysgjerrig på hvordan de gjennomfører hele prosessen fra når du får en marsipangris for eksempel, fra start til slutt, eller en sjokoladeplate, så det er 60 kroner sikkert, som er dyrt som bare søren, ja. Så jeg spiser ikke så veldig mye sjokolade da, ute, så jeg klarte egentlig parkouren der. Ja, men ok, jeg ser at i alle fall det begynner å komme folk nå, så da joiner vi snart gamet. Alright, så da er vi endelig nok spillere til å starte gamet. Vi spiller på mappet EA The Source, som er laget av Veli 98 og It's Grizzly. To veldig gode byggere, de er veldig dyktige og veldig flinke, det ser jeg alle flott på mappet. Jeg spiller faktisk ikke så veldig mye Swing Games for tiden, så jeg har ikke sjansen til å spille på sånne bra mapper som det her. Men ja, jeg er veldig klar, jeg starter om 3 sekunder her nå, og jeg fikk meg catchet litt opp i... Oi, au! Catchet litt opp i chatten her at det er noen som blir callet også. Au, au, au! Der ble jeg spawnkillet. Ja. Jeg har brukt så lang tid! Jeg har brukt så 4 sekunder siden. Ja. Jeg har brukt så lang tid på å komme inn i et game og starte gamet, og så ble jeg spawnkillet. Nydelig. Da tror jeg nok jeg må vente litt lenger med å starte i gang et ekte game her. Dårlig start på dagen. Rett og slett, dårlig start på gamet. Og forhåper i alle fall på bedre game neste matchen jeg starter nå. Alright, så da har vi i hvert fall kommet oss inn på et game her. Vi har kommet inn på Surviving Games 7 Aftermath, som jeg føler egentlig at veldig mange populære mens de mest spilte mapper sånn, de liksom pushet ganske mye fremover, mens de mappene som er virkelig ganske gode egentlig, veldig gode mapper som for eksempel sånn Ice of the Rose og sånn her, de blir ikke pushet så veldig frem, de blir ikke promotert, skal du si. Så det synes jeg er litt synd, jeg synes jeg spiller mappene om og om igjen, men jeg får bare regne med at det er High Olivia, skal du si, så jeg får bare komme videre. Nå ser jeg her at det er en person bak meg som følger etter meg. Jeg fikk ingen verdens ting. Ikke sånn her. Jeg er veldig skeptisk på om han har et sverd, siden han ikke viser det. Kjemmer han inn nå, så kan det være at han hadde sverd. Men jeg tror jeg ikke han hadde fått hand. Så han ikke kom inn. Her fikk vi en fiskestang i hvert fall, og et cobweb. Vi kan jo legge... jeg hater dere her. Jeg tror ikke det er min dag i dag, for å si sånn. Jeg tror ikke det. Jeg får bare komme meg videre. Jeg får bare få tak i meg et sverd som er fin her, selvfølgelig. Herlig. Og da kan vi egentlig bare vente med å ta han her. Ok, så han har ikke bare stingeren. Fikk i alle fall ta den. Det er jo positivt, jeg fikk ganske mange points for nå, så det er jo drittstillig. Han hadde ikke så veldig mange muligheter, men jeg kunne ha brukt rodden litt enda bedre der. Kjemmer selvfølgelig fra meg da, så nå har jeg gjort noe eske ekspert her. Spiller liksom Swag Games en gang i uka. Så
deler jeg på å kommentere på hva jeg kunne gjort bedre. Men nei, det skal jeg ikke gjøre, det skal jeg ikke gjøre. Nå føler jeg meg slem egentlig. Ok, men også at vi har masse piler. Vi har masse piler, jeg tror ikke det var noen her. Jeg tror ikke det har gått noen inn her heller. Så det er positivt. Så vi får komme oss til den tire 2 som er bak her. Og har ikke vært på i evigheter på mange måneder. For den her er en plass jeg aldri drar til lenger. Men jeg håper i hvert fall at du finner bra her. Vi finner, ok, vi finner boots. Det er, ok, det er akseptabelt. Det er akseptabelt. Jeg klager ikke. Jeg klager ikke. Sånn, vi har to iron. Vi har, vi fikk faktisk bue av han, tror jeg. Jeg tror faktisk vi fikk bue av han. Aha, nice. Ok, det er jo stillig, det er jo stillig. Da får jeg i hvert fall muligheten til å skyte folk, siden jeg har jo 8 piler. Og det kan gjøre ganske mye skade. Det kan gjøre veldig mye skade, egentlig. Så jeg bare dumper støffet her. Tar vel ikke dem her. Kan vi ta med den? Ja, kan ta med den der da. Sånn, ok. Der har vi på sammen det igjen. Au, han slår meg selvfølgelig. Nei, det der får ikke lov til, kompis. Nå kommer jeg dit, skal du si. Da fikk vi, må bare rådsen gå gjennom personen. Nå blir jeg selvfølgelig teamet på, selvfølgelig. Ja, nå blir jeg teamet på, selvfølgelig. Er det seriøst teamers på starten av dagen? Det er skuffende, det er skuffende. Altså, kan ikke ungene dra til skolen i stedet for å hjelpe på tull før skolestart? Rett og slett, kan ikke de heller gjøre det da? Det har vært så mye kuldere, nå kunne de heller dra til skolen og være litt skoleflink, kunne jeg si. Men, oh my god. Ja, nei, men det, sånn er det. Alright, så da er vi inne på et nytt map, et nytt game, som heter, på mappet Capturing Fire. Jeg skippet Swaggame solo, på grunn av at det tok alt for lang tid, og jeg tror ikke det var noen spillere helt tatt som spilte så tidlig på morgenen. Så skal vi se her nå, vi starter noen 3 sekunder, det er et Catching Fire, jeg digger mappet, det er et superkult spill, et superkult map. Ja da, her fikk vi det, oi, nå begynner de å slå hverandre, da stikker jeg med en eneste gang, med en gang de begynner å slå hverandre. Det er ikke bra at de begynner å slå hverandre, det er ikke bra. For da bare føler jeg at jeg må bare stikke av, rett og slett. Får et sverd her, det er vi ikke, fikk noen pants, det er stilig, vi må få tak i et sverd fortest som mulig egentlig. Det kan ikke gå ut for lang tid heller, for da sliter vi. Alright, så skal vi se her nå, det mappet her er jo egentlig, det er jo egentlig ganske lite mapp, men store muligheter til å finne mye bra ting i kistene der. Veldig mange ting, veldig mange kister rundt her også, er det. Skal vi se her nå, her ser jeg at det kommer en Minecraft-ting her, som ikke har et sverd, men som har fått et sverd. Og her er det da, stor fight. Ok, Minecraft NC, du går ned akkurat nå. Det er ikke akkurat noe i hvert fall, for nå skal jeg ha den der. Og her var det, nei, det var ikke bare en ting jeg hadde der, Det her også, ta med fishing rod, ta med alle fiskestangene jeg ser, kan jeg begynne å fiske etter fisk, skulle du si. Men ok, skal vi skjønne, her nede var det noe fight der, her var nede var noe cap fight. Vi kan ta han i hvert fall, det er jo ganske greit. Og så kommer vi oss da videre, jeg tror kanskje vi skal begynne å chase han i Minecraft. Jeg skjønner ikke, er det noe som Minecraft ny, er det sånn, New Yorker. Minecraft NC. Ok, yes. Så han har i hvert fall fått seg litt armer da. Det er greit. Men jeg kommer ikke til å overleve det, for nå er jeg etter den. Og da, når vinner etter, så har du ingen må, så har du ingen plasser du kan gjemme deg på, kompis. Alright, så skal vi se her nå. Der er det en ny person som vi kan ta. Det var veldig artig at det var så mange rundt der med en gang vi begynte å få et sverd. Så det var jo litt artig. Ok, så jeg er litt usikker på at han der kan tørne. Jeg tror i alle fall han ikke ønsker å tørne nå. Jeg er sikker på at det ikke er noen bak oss. Må bare gjøre litt sikker på det. Skal vi se om vi får kloa i for eksempel han her nå. Skal vi se, han har jeg veldig lyst på. Vær snill. Kan bare få han her da. Noen lav. Han er så lav.
Vær snill, kan vi få han? Please. Vær snill. Han har kjemt å ta oss noen, tror jeg. Han har kjemt å gjøre det. Vær snill, bare... Ah, vet du, jeg orker ikke. Jeg gidder ikke. Oi, hallo. Du legger litt renge, du. Ok, vi må bare gi oss litt mer strukturert. De har veldig mye bedre arm enn oss, enkelte folk her også. Så vi må bare være litt sikre på at de ikke... Megan Fox, vi kan teame opp med Megan Fox. Ikke hver dag å kjenne Megan Fox. Skal vi se her da. Kan jeg se mot alle som har liksom sånn iron ting eller pakka, mens jeg bare kommer her med gull da. Kan jeg kjenne med det? Det er jo ikke noe artig. Det er jo ikke noe kult da. Altså, jeg har jo lyst på noen sånne iron ting jeg har faktisk. Det har jeg veldig lyst på. Just graphics. Det er veldig mange sånne triadene der. Der er Megan Fox, der er Megan Fox. Ok. Kanskje vi kan teame opp med hun. Nei, ikke gjør noe. Bare ta det, vær så god. Nei. Åh, hva skjer da? Hva skjer med meg? Ok. Nei, vet du, det går fint, kompis. Det går fint. Det er bare å ta det. Jeg er garantert sikker på at det er en gutt eller mann, skulle du si. Bare ikke... Selv om du ikke tar meg, så er det greit. Oi, han der, vet du, han der legger sånn bare dørene her. Nei, ikke ta Megavox. Ikke ta han, ikke ta han, ikke ta, ikke ta, ikke ta. Ikke ta. Vi skal se, jeg tror faktisk det er klart å teame han der. Nå har han begynt han der for å skyte på oss. Jeg kjente jo plass. Oi, det var to stykker på ett hit, jeg. Det var litt skeptisk på, ja. Oi, hva skjer, Megavox? Hittet du natt opp meg? Hittet du natt opp meg? Jeg begynte å bli litt skeptisk på en Megan Fox nå, altså. Jeg begynte å bli litt skeptisk. Det der så litt rart ut. Kanskje Megan Fox er en hacker? Kanskje det er det? Oi. Oi, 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 oi. Det så litt rart ut i alle fall. Det så litt rart ut. Oi, der traff han egentlig, men ok. Du plukker opp pillene. Du plukker opp hva? Får jeg bare ødelegge spilten din? Der da, pass til. Hjelpa deg oppå. Den der tok mye damage. Den der tok mye damage. GG. GG. Det der var bra spilt. Det der var bra spilt. Jeg trodde jeg tok så mye damage, men det gjorde jeg. Jeg trodde jeg tok så mye damage, og... Han var ganske selv, han var ganske sikker på at han tok med damage, tror jeg. For jeg trodde ikke han hadde fight hvis han ikke hadde trodd det. Men uansett, GG, godt spilt. Det blir vanskelig for meg. Men refisen her nå, og jeg må virkelig dra nå, for nå begynner jeg å få virkelig litt tid på meg til å komme på skolen. Så jeg må si tusen hjertelig takk for å stå på videoen her. Jeg håper virkelig at du likte den. Du får klikke en tommel opp, du får kommentere, du får abonner, så får du i alle fall ha en riktig god dag videre. For når du ser videoen her, så er du ferdig med skolen sikkert. Eller om du er på skolen, jeg vet ikke, men du får ha en riktig god dag videre uansett. Så, ha det bra.